Sätt dig ner och smile. Sätt dig ner och smile. Hi. Mannskapet fra Norsk Luftambulanse drar to brannskadde ut av et røykfullt hus. Det en mann. Jeg får på plassen hit, eller? Bevisstløs. Øvelsene skal være så realistiske som mulig. De er samlet i Oslo for å trene. Livsviktig trening for å kunne redde flere liv. Vi som er i det operative og som jobber med disse pasientene hver eneste dag, vi er helt avhengig av å trene sammen. Og vi opplever jo veldig mye sammen på skarpe oppdrag, men vi får ikke opplevd alt, og vi får ikke gjort alle ting sammen. Og da er vi helt avhengig av å bruke ekstra tid på samtrening. Og det går på alt på kommunikasjon som er effektiv, det går på å øve på prosedyrer som er sjeldne, men som er viktige av og til. Og uten trening så kommer vi aldri til å kunne bli så flinke som vi har lyst til å være. Fode, kom! 20-30 meter, rett ut her. 20-30 meter, hvor er rett ut? Pek nå. Tre barn har blitt borte i vannet, og tiden jobber mot luftambulansekruet, som består av lege, redningsmann og pilot. Det står om minutter. Må du finne dem? Er det ikke flere da? Raske beslutninger er helt avgjørende for utfallet til pasienten. Åh, de fant han, de fant han, de fant han. Åh, nå har de funnet han i hvert fall. Innblåsning, god innblåsning. Det er flere som ikke er funnet. Ja, det er en her. Men det vi kan redde flest, det er når vi kan gjøre de rette tingene til rett tid ute av sykehus. Og der er Norsk Luftambulanse nummer 1 til å være med og drive oss fram til ny kunnskap og ny lærdom, som gjør at vi faktisk stadig kan bli bedre. Miriam, de har funnet Sander. De har funnet Sander. Hva er funnet? Hvor fort er det? Hva er status? Hvor mange barn har vi? Hva mangler vi? Vi har tre barn nå, vet vi. Ja. Alle tre er funnet. 112 crewmedlemmer har gjennom året blitt enda bedre på det de kan best. Akuttmedisin. Ja, det er en unik mulighet for at vi får samlet folk fra hele landet, fra forskjellige fagmiljøer. Vi blir satt sammen i crew som aldri har jobbet sammen før, og likevel så skal vi løse oppdragene. Og vi ser at folk har med seg mye forskjellig kompetanse som blir brukt til det beste for pasienten. Det blir en helhet som er veldig nyttig for det hele luftambulansemiljøet i Norge. Sander. Sander heter han. Og muligheten får de takket være alle som støtter Stiftelsen Norsk Luftambulanse. For dette her, med det konseptet vi har her, hvor man legger mye energi og penger for å spisse den treningen vår, det hadde ikke vært mulig uten. Så ja, alle ære til den støtten som gjør muligheten for oss til å utvikles på den måten her. Altså. Okay. Da skal vi flytte over på en av våre, og så blir det en flytur inn da til Lån.